Det var jo en oppfølger fra Oslo Cup i håndball, helt opplagt. Vi synes at Oslo Cup i håndball ble for puslet, for smått, kort og godt. Vi ville ha noe større. Fred Jonny Oster var jo vår mann bak Norge Cup-ideen, sammen med Leif Isdal i Dagblad. Og det en merkverdighet er jo at vi nå, når vi er 40 års jubileet, har begynt å lete etter liksom opprinnelsen, hvor ble vedtakene truffet om en fotballcup. Finns ikke. Finns ikke. Rigmor Andresen var formann, og så snakket vel med unggutta da, Fred Jonny Oster og meg blant annet. Kan ikke dere se litt på om det er mulig å kjøre i gang noe med fotball, og det gjorde vi. Men klubben sa ikke klart, ja, dette skal vi gå for, det ble sånn. Og det tror jeg ingen i dag angrer seg på, at vi var litt uformelle i starten. Er du overrasket over turneringen, hvor stor den har vokst seg? Både ja og nei. Når vi fikk 420 lag første året uten noe særlig markedsarbeid, så vi at det var et potensiale. At han nå vokste til 1600 lag, det er selvfølgelig, om det ikke er utrolig, så er det jo flott. Så nei, vi så at det var muligheter her. Ja. Er det noe spesielt du husker fra de første årene? Og ja, mange ting. Det var jo på en mye enklere måte vi drev på. Nå er det jo helårsdrift med 10-12 årsverk. Da hadde vi en par tre som jobbet 2-3 sommermåneder i Dagbladets lokale, for eksempel. Vi hadde bespisning i kantina på Ekeberg skole, den var jo bitteliten. Hadde åpningshøytidelighet på en lasteplan og på Ekeberg. Altså alt var så mye enklere. Vi hadde disse 20 flaggene med defileringen, og nå henger jo 50-60 flagg på stenger hele året, for eksempel. Altså, det har blitt så mye større. Men selve kjernen i det, selve rammene har ikke endret seg noe særlig. Ekeberg er hovedbasen, og spillemønster og det hele, det er en liten endring. Men klart, det har vært en voldsom utvikling på jentesida, fra noen ytterst få jentelag med en jenteklasse i 72, til nå en tredjepart av deltakerne er jenter. Så der har det vært veldig klart merkbart. Hva har Norvik betytt for Bekkelaget? Det har betytt utrolig mye. Jeg har flere ganger hevdet, jeg tror med rette også, at Norvik Cup er selve lime i Bekkelaget Sportsklubb. Det holder klubben sammen. Det er også sterke, også klare forskjeller her mellom gruppene. Sterke gruppestyrer, en del egeninteresser. Men da forslaget om alliansidrettslag, altså egne avdelinger, som skulle styre seg selv, kom opp for noen år siden, så ble det lagt ut veldig raskt. Jeg påpekte da at Norvik Cup er med å holde klubben sammen, kort og godt. Den felles ånden som ligger der, dugnadsinnsatsen, den er uvurderlig. Derfor tror jeg BSK vil ha den modellen de har i dag i mange, mange år fremover. Takket være Norvik Cup i stor grad. Hvor mye betyr frivilligheten i klubben? Alt. Betyr alt. Når 2/3 av medlemmene deltar der Norvik Cup, setter av uke 31 for å være med, så sier det noe. Det er ikke alltid så lett å få folk med på dugnader, men Norvik Cup, det er en dugnad som man føler seg forpliktet til å være med på. Ikke bare det, men synes det er hyggelig. Ta gjerne ferieuke, mange gjør det.